Stortingsvalget unnagjort, men det viktigste valget gjenstår fortsatt. Det igjen tid for deg, og i dag så vil jeg begynne med å vise deg hvorfor det mye prat om Daniel Sebastian, hvorfor han nå utvist fra show resten av året. Det hele skjedde på Ungt Blod etter ikonet Erik Isaksen hadde vunnet utfordringen som var plukket opp av den fryktløse Sven Berg. Etter kampen kom Daniel inn for å gratulere Isaksen med seieren, men klarte ikke å nøye seg med bare den gleden. Daniel ville vise seg framfor Isaksen og mobbet og angrep Sven som allerede var utmattet etter kampen mot Isaksen. Hele situasjonen endte med at Daniel hang Sven utenfor ringen i en mikrofonkabel, mens Isaksen valgte å trekke seg ut da han ikke var spesielt interessert i Daniels oppvisning. Norges Wrestlingsforbunds styre var aldri i tvil om at Daniels oppførsel å regne som totalt uakseptabel, og synes selv sanksjonen passende. Daniel har vært medlem av forbundet siden oppstarten i 2001, og han bør skjønne at wrestlere har krav på sikkerhet utenfor kamp. Forbundet lever av gode oppgjør i ringen, og personangrep utenfor kontraktfestet kamp totalt uakseptabelt. Så over til aller siste sjanse til å vinne fribilletter til fritt valg ved å stemme fram dine favoritter i kampene som skal foregå. Bli med og stemme fram motstander til ikonet Erik Isaksen når han inviterer til utfordringen «Hvem kan slå ikonet?». Velg gjestedommer i hatoppgjøret mellom den arrogante Argon og hans tidligere protesje Knoke. Dette forholdet tok en feil retning på forrige Power Slam, og Argon har nå klart å hisse opp Knoke til nye høyder. Og til slutt kan du velge hvem du vil ha med på lag når vi får en forsmak på oppgjøret om NM-titlen mellom Garm og Hannibal. På fritt valg stiller du opp på hver sin side i en tag team kamp, og du skal velge hvem de skal få ha med seg i kampen. Sesongens første show holdes i Oslo sentrum lørdag 14. september, men dagens kamp finalekampen fra Ungt Blod-turneringen i sommer. Ruslan og Markus Lex begge slått ut, og finale sto mellom folkefavoritten Adrian Storm og den mindre likte Argon. Her kampen som førte til at en av dem kan kalle seg Ungt Blod-mester. Mine damer og herrer, på min venstre side, første utfordrer for titlen
U25 seierherre, ta imot Argon! Hans motstander, Adrian Stål! Fire! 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 F
Kom igjen, Adrian! Fight! Oh! Come on! Come on! Come on!
det var 10 minuter, 10 minuter. Bli den din kønt! Kom igjen! Kom igjen! Argon stakk av med seieren I denne kampen, men hele historien fortalt? Vel, du får se hva som skjer på Fritt Valg, det aller første showet I sesongen fra NWF. Jeg håper du kommer og tar med deg så mange som mulig. Det alltid best med full sal. Selve showet ser på Bull-salen I Rosenkrantz gate 8 I Oslo sentrum. Som sagt, ta med deg så mange du kan, så håper jeg vi ses der. Kommer du ikke dit, så ses vi I alle fall neste torsdag, for hver torsdag tid for deng på wrestling.no.